En av 4 bedrifter melder nå at de trolig vil måtte redusere antall ansatte det kommende året, ifølge en undersøkelse fra NHO. Og i tillegg så kunne vi forrige uke lese i Dagsavisen at et bemanningsbyrå sier opp 120 faste ansatte før jul på grunn av regjeringens nye regler om innleie. Og på samme måte som i revidert budsjett, så kutter også regjeringen i tiltak som skal få folk i jobb også i år. Mye tilsier at flere kommer til å bli arbeidsledige fremover, og regjeringen øker likevel terskelen for å komme inn i arbeidslivet med nye, rigide regler. Hva vil bli Senterpartiets viktigste grep for å sikre eksisterende og nye arbeidsplasser? Lundteigen. Det er ikke korrekt at regjeringen øker terskelen for å komme inn i arbeidslivet. Det regjeringen legger opp til i forbindelse med arbeidsmiljøloven, som jeg regner med representanten tenker på, det er et mer velorganisert arbeidsliv. Det er et arbeidsliv hvor det blir færre gjestearbeidere. Det er en utvikling som hele fagbevegelsen ønsker, og det er en utvikling som vi ser nå går i en positiv retning i den forstand at de som har vært ansatt i bemanningsselskaper, de blir nå i stor grad ansatt i produksjonsbedriftene, de bedriftene altså som benyttet seg av gjestearbeidere. Det er en positiv utvikling. Men det som er konsekvensen av en stram finanspolitikk og en økende rente, er selvsagt at aktiviteten i økonomien går ned, og det gir store utfordringer fremover, men den politikken er Høyre en sterkere pådriver for enn regjeringspartiene. Senterpartiet skriver i sitt eget stortingsvalgprogram at det er spesielt viktig å satse på lønnstilskudd til bedrifter som ansetter folk med delvis arbeidsevne. Og i regjeringens eget statsbudsjett så står det skrevet at arbeidsmarkedstiltak er viktig for å øke arbeidsstyrken uavhengig av konjunkturene. Og selv om arbeidsledigheten enn så lenge er lav, så står 250 000 nordmenn i arbeidsfør alder utenfor arbeidslivet. Og når både partiprogrammet til Senterpartiet og regjeringens budsjett er så tydelige på viktigheten av det offentliges rolle i å inkludere mennesker i arbeidslivet, så passer dette ganske dårlig med politikken som vedtas. Og hva er da regjeringens begrunnelse for å så kraftig redusere bevilgningene til arbeidsmarkedstiltak? Lundteigen. Svaret er enkelt. Det er et stramt budsjett. Men når jeg har lest merknadene til Høyre, så blir jeg veldig glad på det punktet. For her har Høyre endret politikk. Høyre sier nå at en skal ikke se på arbeidsmarkedstiltak i forhold til arbeidsledigheten. Høyre sier nå at arbeidsmarkedstiltak må rettes inn mot de mange som er utenfor arbeidslivet, selv om det er liten arbeidsledighet. Det er en gledelig utvikling. Det er en utvikling i tråd med både Arbeiderpartiet og Senterpartiets forståelse av hvordan arbeidsmarkedstiltak skal brukes. Og jeg håper at vi kan være enige om det fremover i neste budsjett, for da vil det bli bedre for disse her gruppene. Neste replikk går til representanten Gisle Meininger Saudland.